Først takk til interpellanten for muligheten til å ta denne viktige miljødebatten om mer godstransport på sjø fremfor ytterligere økt transport på landets svært overbelastet, smale og dårlige veier. Sjøfart bør gis gode vilkår for å få mer gods fra vei over på skip. Det står å lese i Høyres alternative transportplan «Raskere frem, sikkert hjem». Høyre har med dette et klart og konkret ønske om å tilrettelegge for mer gods fra vei til skip og mer attraktive havner, også for personaltrafikk. Hurtigruta transporterer både gods og mennesker. Det er derfor kritikkverdig at departementet i kystruteanbudet ikke har stilt krav til kjøle- og frysekapasitet ombord i skipa i anbudskonkurransen. Krav til godsmengde er heller ikke tilstrekkelig etter dagens behov, og peker ikke frem mot det å få mer gods fra vei til sjø. Norge er et langstrakt land der størstedelen er omkranset av sjø og hav. Det betyr at vi er avhengig av gode transportårer både på sjø og land. Det må derfor planlegges og tilrettelegges for at det skal bli langt enklere å skifte transportform til og fra ferge og skip enn det er i dag, for både mennesker og gods. Vi har noen utfordringer frem mot målet, men en kunne for eksempel starte med å se på det høye avgiftsnivået i norske havner og farvann, som eventuelt gjør det vanskeligere å konkurrere, da spesielt mot veitransporten. Jeg registrerer at statsråden viste til i sitt innlegg at her er ting på gang, men for Høyre så er det viktig at avgiftene er på et nivå som ikke er avskrekkende for næringslivet, der sjøtransport kunne vært et reelt alternativ til bil, tog eller fly. I Høyres transportplan så står det klart at vi ønsker å redusere norske havne- og farvannsavgifter dersom beregninger viser at reduksjonene kan medføre markert overgang av godstransport fra vei til sjø. En transportetat, slik interpellanten foreslår, ser også Høyre som et viktig grep for å få en mer samlet planlegging. Samferdsel og god logistikk er viktig for næringsutvikling i landet generelt, men spesielt viktig i kystdistriktene og inn mot de viktige havnene langs kysten. Som eksempel kan det nevnes at Møre og Romsdal, som er et av landets største eksportfylker, har kun en reell transportåre ut og inn av regionen. Eksportvei er 136 Ålesund-Dombås. Vi har heller ikke jernbane som alternativ når veien stenges i Romsdalen av ras. Derfor vil en styrking av sjøtransport av både varer og mennesker langs kysten ha stor betydning for regionen, som har en fantastisk eksportrettet næringsliv. Vi snakker ofte og mye om hvor viktig det er med gode rammevilkår og trygge arbeidsplasser, men vi er svært sårbare i forhold til transportårer og logistikk. Vulkanutblåsingen på Island lammet flytrafikken langs hele vestlandskysten omtrent samtidig som E136 gjennom Romsdalen ble stengt av snøras. Dette skapte store problemer for næringslivet, som er helt avhengig av eksportveien for å få transportert sine produkter ut til markedet. Hadde utblåsningen kommet samtidig med det store snøraset i Romsdalen, ville det ha rammet næringsliv og region ekstra hardt. Dette understreker hvor sårbare vi er uten alternative transportårer. Det som skjedde bidro sterkt til å styrke min tro på at økt transport på sjø vil være et godt alternativ til vei og fly, så lenge vi heller ikke har jernbane. E39 fergefri kyststamvei på Vestlandet må derfor snarest på plass i tilknytning til moderne havner som kan bidra til økt gods- og persontransport på sjø. Samtidig må Stad skipstunnel realiseres. I dag går det hurtig båt fra Stavanger til Haugesund og Bergen, videre til Sogn og Nordfjord. Fra Nordfjord og opp til Kristiansund mangler denne transportmuligheten grunnet det farlige havneområdet rundt Stadhavet, mens en fra Kristiansund kan ta hurtigbåten videre til Trondheim. Det er uforståelig at regjeringen somler med å få på plass Stad skipstunnel, som er nøkkelen til at vi kan få en sammenhengende, trygt transporttilbud langs hele kysten. Dette vil bidra til kortere, tryggere og mer miljømessig skipstrafikk i et svært utsatt område.
Det nesten utopi å tenke mer varetransport fra vei til sjø før Stad skipstunnel på plass, ettersom skipsfarten ofte må ligge lenge på vent for å kunne passere det farlige Stadhavet. At Stad skipstunnel nok en gang av regjeringen Stoltenberg utsatt, derfor en skandale for hele kysten og hemmer effektiviteten i norsk sjøtransport generelt. Det hadde vært fint om statsråden kunne si noe om når Stad skipstunnel kan realiseres. Takk.